Da ønsker jeg hjertelig velkommen til alle dere som vil følge denne Fafo-frokosten I dag. Velkommen til lanseringen av rapporten Torturutsatte I den norske asylprosessen, en utredning av Norges forpliktelser og anbefalinger til praksis. Denne utredningen utført på oppdrag av Utlendingsdirektoratet, og den blir offentlig I løpet av lanseringen her I dag. Og det jo et tungt og viktig tema vi skal høre mer om. Forbudet mot tortur står svært sterkt I folkeretten, og offre for tortur har rettigheter som det livsviktig at de får tilgang til. Tortur kan ha ødeleggende effekter på individer, familier og samfunn. Og torturen kan også være livsendrende når den ikke etterlater synlige spor. Så hvordan kan Norge oppfylle sine forpliktelser til å identifisere asylsøkere som har opplevd tortur? Og hvordan kan vi bedre ta vare på de som har opplevd den? Og dette og flere andre tema dekkes I denne omfattende utredningen som blir lagt frem her I dag. Så vi skal starte med å få høre fra direktør I Utlendingsdirektoratet, Frode Forfang, som vil fortelle oss om bakgrunnen for at UDI ønsket denne utredningen. Vær så god, Frode. Takk skal du ha, og takk til FAFO for en omfattende og fin rapport. Dette jo noe som vi har bestilt, rett og slett av den grunn at vi opptatt av kvalitet I saksbehandlingen, opptatt av kvalitet I det vi gjør. Og dette et av flere viktige aspekter knyttet til asylsaksbehandling og asylforvaltning. Det dreier seg ikke bare om asylsaksbehandling, men det dreier seg også mer I stort om å kunne identifisere personer som har blitt offer for tortur, og hvordan vi kan fange opp også en oppfølging av dem når de I Norge. Men vi også opptatt av læring, opptatt av kvalitet, opptatt av rettssikkerhet. Det har jo de siste årene vært veldig stort fokus på effektiviteten I asylsaksbehandlingen. Hvordan skal vi få raskest mulig, mest mulig effektiv, kostnadseffektiv, men også nedkortet den tiden det tar å behandle en asylsak. Jeg blant dem som mener at det ikke noen motsetning mellom det å ha et fokus på en effektiv saksbehandling, effektiv prosess, og det å ha en prosess som også har en god kvalitet. Og jeg merker meg også at denne rapporten peker på behovet for å samordne ulike instanser som viktige for å kunne fange opp dette med tortur. Og en av de tingene som vi nå jo har gjort, eller vi har jobbet med mye de siste årene, som handler om å samlokalisere viktige funksjoner på Nasjonalt ankomstsenter I Råde, som startpunktet for asylsaksbehandling. Det å samordne og få plassert ulike politiet der, UDI der, helse også der, det har jo selvfølgelig et effektiviseringspotensial I seg, men jeg tror det også har et stort kvalitetspotensial I seg. Og da vi gikk inn I den måten å organisere den innledende asylsaksbehandlingen på, så var vi bevisst på at det var både potensialet for effektivisering, men også potensialet for at ulike etater kunne jobbe bedre sammen og utveksle mer informasjon med hverandre og få mer ut av den totale kapasiteten og kvaliteten sammen. Så det en viktig del av det, og jeg tenker at denne rapporten et bidrag til at vi kan få for det første lære mer om et viktig tema, men ikke minst også om å få mer bevissthet rundt blant alle de som jobber I asylforvaltning om en viktig aspekt ved asyl og ved håndtering av asylsøkere. Og så det jo slik at det at man avdekker at en person som søker asyl har vært utsatt for tortur, jo ikke noe som automatisk fører til at man får beskyttelse I Norge. Fordi den vurderingen jo en vurdering av hva du risikerer hvis du blir returnert til hjemlandet. Så det en fremtidsrettet vurdering, men det klart at hvorvidt man har vært torturert vil være en del av en slik vurdering og vil være relevant for en vurdering også av hva man risikerer ved retur til hjemlandet, I tillegg til at det viktig å fange opp mennesker som har vært utsatt for retur, fordi at de kan ha behov
både på grunn av fysiske, men også psykiske traumer, fysiske lidelser, psykiske traumer, som må følges opp av det norske helsevesenet. Så det å kunne avdekke det, både gjennom vår asylsaksbehandling, i mottakssystemet etterpå, og for den saks skyld i kommunene når de bosatt, det også veldig viktig for å kunne følge opp alle disse menneskene på en riktig og på en god måte. Så igjen, jeg hadde 3 minutter, så det var ikke så mye mer tid enn dette. Men tusen takk for en flott rapport, og jeg ser frem til å høre litt mer om i presentasjonen av rapporten, og så har vi jo en paneldebatt etterpå. Så langt, takk for meg. Ja, takk for det. Takk for det til Frode Forfang, og som du sier, også takk for deg for denne gang, for vi skal få deg opp igjen i programmet litt senere. Det som er gangen videre i dette seminaret er at vi skal få en presentasjon av rapporten fra 3 av de 4 forfatterne, før vi får en kommentar til rapporten fra Justisdepartementet ved statssekretær Hilde Barstad. Og så skal vi også ha en panelsamtale hvor vi også får høre fra den 4. rapportforfatteren og fra fagfolk som vi kommer tilbake til. Nå får vi først en presentasjon av rapporten da ved tre av forfatterne. Nerina Weiss, som er prosjektleder og forsker her på FAFO. Nerina kommer til å gi ordet videre til Cecilia Di Nardi, som er advokat og partner i Elden advokatfirma. Og vi hører også fra Nora Sveus, som er professor emeritus ved Psykologisk institutt på Universitetet i Oslo. Vær så god. Og etter forfatternes presentasjoner så håper vi også å kunne få tid til noen få spørsmål. Det er anledning til å sende inn spørsmål på SMS underveis på telefonnummer 469-10-718. Det kan man sende både her fra salen og selvfølgelig hjemmefra. Om spørsmålene er korte og konsise, så er det også større sjanse for at vi kan få dem med. Vær så god, Nerina. Takk. Jeg skal da fortelle litt om rapporten generelt, før jeg tar for meg en del av rapporten. Vi har da fått i oppdrag å utrede UDIs forpliktelser og anbefalt praksis overfor torturutsatte i asylprosedyren. Og vi har foreslått å ta for oss hele asylprosessen. Det vil si at vår utredning startet ved ankomst til Norge og sluttet ved bosetting eller utsendelse. Det vil si at vi har sett på registrering og ankomstsamtale i PU, asylintervju. Vi har sett på hvordan UNE behandler klagesaker. Vi har sett på hvordan mottaksapparatet fungerer, og ikke minst hvordan helsevesenet kommer inn. Oppgaven var å ha et særlig fokus på de rettslige forpliktelsene, og ved å se på hele asylprosessen og på de rettslige forpliktelsene ble det veldig fort klart at vi kan ikke bare fokusere på UDIs forpliktelser, men vi må ta for oss Norges forpliktelser. Dette er en svært omfattende rapport. Likeledes er datamaterialet ganske omfattende. Vi har over 90 kvalitative intervju med internasjonale eksperter, saksbehandlere i utlendingsforvaltningen, i helsevesenet, ansatte i mottaksapparatet, og ikke minst har vi også da snakket med torturutsatte selv. Vi har gjennomgått internasjonal og nasjonal lovverk og rettspraksis. Vi har gjort en dokumentanalyse av tiltak og foreslått et tiltak i de siste 30 årene her i Norge, og vi har analysert rapporter av asylintervju. Og som er representert her, og med Birgit, som vi skal høre om litt senere, så er dette forfatterpanelet svært sammensatt. Vi representerer medisin, samfunnsvitenskap og jus, og det er ikke tilfellig. Selve tematikken er veldig kompleks og har et veldig, veldig bredt nedslagsfelt.
Og for å gjenspeile det, så har vi også delt rapporten I tre deler, så vi har første del beskrive da både forpliktelsene, men også går gjennom internasjonale og nasjonale lovverk, regler og konvensjoner. Del 2 beskriver nasjonale og internasjonale initiativer om identifisering og dokumentasjon av tortur, og CIDT. CIDT står for Cruel, Inhuman and Degrading Treatment. Og den siste delen tar for seg en utredning av gjeldende praksis, og her ser vi både på utlendingsfeltet, på mottaksapparatet og på helsevesenet. Så, hva har vi funnet? Det en god og en dårlig nyhet. Jeg tar den dårlige først. Den dårlige at tortur forsvinner under radaren. Den går under radaren gjennomgående og overalt. Det vil si at det et fravær, retningslinjer, rutiner, prosedyrer og kompetanse. Og det også stor mangel av ansvarsfordeling og samarbeid mellom etatene og sektorene. Men vi har også en god nyhet. Og det virker, altså, det store fraværet virker ganske nedslående, men veldig mange av strukturene allerede på plass. Det en bevissthet om at det finnes sårbare asylsøkere, og det finnes prosedyrer og retningslinjer til disse sårbare, til visse grupper sårbare asylsøkere. Det vil si, det som trengs for å få tortur opp på radaren, og en bevissthet rundt det egentlig små endringer, dessverre ganske mange, og mange endringer I mange ulike sektorer og etater, men det små endringer, og mye allerede på plass. Det synes jeg viktig å huske nå, når vi snakker veldig mye om hva som mangler, at det et lite løft som skal til av mange aktører. Jeg skal da snakke om gjeldende praksis, og her gjeldende praksis I utlendingsforvaltningen. Og vi spurte de ansatte I PU, UDI og UNE om deres holdninger og kunnskap til tortur og torturutsatte, torturens rolle I asylprosessen, hvordan identifisering og dokumentasjon av tortur foregår, og hvordan de torturutsatte blir fulgt opp. Og det en ganske lang rapport, så jeg skal bare ta noen poeng. Ikke overraskende når vi sier at tortur går under radaren, så det lite kunnskap til hva som ligger I torturkonvensjonen, hva Istanbul-protokollen hva det skal vi høre nærmere fra Nora og Cecilia. Det varierende kunnskap hva som ligger under torturbegrepet, hvordan den avgrenses og hvordan den avgrenses mot annen grusomhet med menneskelig behandling. Og ikke overraskende når det manglende kompetanse på de to felt at det lite kunnskap om hvilken rettighet torturutsatte har krav på. Men det en gjennomgående forståelse for at torturutsatte en sårbar gruppe, og at tortur et av de verste menneskerettighetsbrudd. Men hvordan man skal følge opp torturutsatte vanskeliggjøres da at det finnes ingen retningslinje, prosedyr eller tiltakskort rettet mot torturutsatte asylsøkere. Som Frode nevnte, så jo også selve saksbehandlingen framtidsrettet. Det vil si tortur I seg selv gir jo ikke opphold, men tortur kan gi en indikasjon om framtidig risiko. Utfordringen at det opp til asylsøkeren å synliggjøre dette framtidige risiko. Og her kommer enda en forestilling, eller en erfaring, en holdning I utlendingsforvaltningen at torturutsatte forteller selv om sine opplevelser. Og det står I ganske sterk kontrast til erfaringen fra mottak og helsevesen, der man har erfart at tortur veldig skambelagt og tar lang tid å komme ut. Så med den holdningen om at man egentlig ikke helt vet hva man skal med tortur, man har for lite kompetanse, men vet at disse menneskene skal tas vare på, så men tror at dersom de torturert, så snakker de, forteller om det selv, så stiller man ikke oppfølgingsspørsmål. Og det vil si at igjen mye av torturen forsvinner under radaren. Så praksisen da preget av en del usikkerhet I hva tortur betyr både I troverdighetsvurderingen
og i vurdering av asylstatus. Og siden tortur har en litt sånn usikker rolle i saksbehandlingsprosessen, så stiller man ikke oppfølgingsspørsmål, og man ber heller ikke asylsøkere som regel til å dokumentere den torturen. Når de får informasjon om helsehjelp, så handler det om akutte skader, men ikke om dokumentasjon av tortur, som gjør at også rehabiliteringsbehovet og mulighet for rehabilitering ved, ved retur ikke blir utredet. Takk, da gir jeg ordet videre til Cecilie. Ja, det den sliden som... Bare gå videre. Ja, nettopp. Skal vi se. Andre veien. Der, ja. Ja, jeg vil aller først takke for å ha fått muligheten til å delta i et så utrolig viktig prosjekt og med så dyktige kolleger. Det jo slik at det finnes i dag noen helt grunnleggende folkerettslige konvensjoner som Norge bundet av, og som skal verne mennesker mot tortur og mot annen grusom og umenneskelig og nedverdigende behandling, og mot utsendelse til steder hvor denne type krenkelser kan finne sted. Og dette et absolutt forbud og noe som følger av flere folkerettslige konvensjoner. Og med bakgrunn i denne rettslige gjennomgangen som inngår som en del av denne rapporten, så ser vi at Norge har gjort et betydelig arbeid gjennom flere år med å inkorporere viktige folkerettslige forpliktelser når det gjelder personer som søker om beskyttelse mot tortur og mot CIDT. Og menneskerettigheter i dag hjemlet i grunnloven, og særskilt om forbudet mot tortur og vernet mot tortur, som har gjort det til norske lov. Samtidig så har jo vi gjennom vårt omfattende arbeid og den rettslige gjennomgangen avdekket at det innenfor flere områder i gjeldende rett et særlig behov for å styrke flere av disse sentrale rettighetene vedrørende de torturutsattes rettsstilling i asylprosessen. Og håndhevelsen av hvis vi da nå gikk jeg feil vei her det jo en rekke sentrale konvensjoner vi har behandlet og berørt. Det viktig å merke seg at vi snakker om personer, mennesker generelt, kvinner, barn og altså flere ulike sårbare grupper som blir ofte særlig sterkt berørt når det kommer til denne alvorlige type krenkelser. Håndhevelsen av folkerettslige forpliktelser som her, det tilsier en plikt til å kodifisere i lov og forskrifter eller andre administrative tiltak for å kunne sikre da disse klare, konkrete prosedyrer og retningslinjer for, som vi også har gjennomgått, identifisering av sårbare og torturutsatte asylsøkere. Og dette har jo, som Nerina har vært innom, vært helt grunnleggende sentralt, og som har på en måte blitt avdekket gjennom den rettslige gjennomgangen, at det må klart bli bedre for at man kan klare å håndheve på en god nok måte. Med bakgrunn i de internasjonale rettskilder som har blitt gjennomgått, så knytter det seg flere særlige forpliktelser i asylprosedyren når det gjelder torturutsatte. Og det dette som i særlig grad har blitt forsøkt belyst gjennom den gjennomgangen som gjort. Og gjennomgangen og hele prosjektet jo omfattende. Jeg skal peke på noe av det helt sentrale. Og helt sentralt jo en tydeliggjøring av identifisering av sårbare og torturutsatte asylsøkere. Og her knytter det jo seg noen særlige krav som følger av folkeretten. Og det jo blant annet hvordan man innhenter opplysninger,
hvordan man gjennomfører undersøkelser, og det gjelder jo både innenfor det saksbehandlingsmessige sporet, men også helseundersøkelser. Og videre, som Forfang også har vært innom innledningsvis, den kartleggingen av de relevante risikofaktorene ved vurderingen i en asylsak, og da som her beskyttelsesbehovet og vern mot da utsendelse, og hvilke relevante faktorer som det er viktig å se nærmere på i den konkrete saken. Dokumentasjon har jo vært grunnleggende viktig, og noe som vi har sett flere eksempler på alvorlige mangler da, i den konkrete sak. Og dette har blitt belyst i vår gjennomgang både med å vise til flere internasjonale avgjørelser som belyser dette på en ganske dypt inngripende måte, men også fra nasjonale rettspraksis. Og videre så er det jo slik at en kodifisering i lov eller forskrift av torturutsatte er jo også viktig å gjennomgå og foreta en ny vurdering av i lys av våre folkerettslige forpliktelser. Fordi det knytter seg jo en konkret og grundig vurdering som grunnlag for en behandling i en asylsak. Og de torturutsattes sårbarhet, det gjør at mange kan finne det som påpekt vanskelig å sette ord på det som de har opplevd. Og dette er et veldig viktig hensyn som aktivt bør ta til betraktning i asylprosessen, og som ikke uten videre skal adresseres en troverdighetsvurdering. Og her er vi på en måte inne på noe som vi har sett på som hva skal jeg si, et ganske bekymringsfull problem da, når det gjelder rettssikkerheten til torturutsatte asylsøkere, at det vi ser på som mangel på en tilfredsstillende forståelse av hvordan for eksempel torturbegrepet skal forstås, hvordan skal man gå frem i en saksbehandling hvor det er snakk om en torturutsatt asylsøker, så kan man risikere å foreta en feil vurdering som kan bli svært dypt inngripende for den konkrete personen det gjelder. Og så kan man tenke seg de særlige utfordringene, det vil også være for en kvinne og for, ikke minst for et barn. Vi har også belyst det internasjonale rettskildebildet knyttet til barn. Barn som torturoffere er blitt kanskje i for liten grad belyst. Vi har forsøkt å gi det litt mer rom og litt mer plass, og knyttet en del eksempler fra internasjonal rett i forhold til det også. Gjennomføring av helseundersøkelser, helseoppfølging i Istanbul-protokollen har jo vært helt sentralt i vårt arbeid, både rettslig og også i form av det praktiske, altså praksiserfaringen som har blitt gjennomgått. Og utredningsplikten, begrunnelsesplikten har jo også vært kjernetemaer som vi har gått inn og sett nærmere på, og som vi også mener må bli klart bedre, tydeligere gjennom disse prosedyrene og retningslinjene, som vi da kommer med en del anbefalinger om. Og for å understreke det, så er det jo altså slik at Norge har en plikt som Norge er folkerettslig bundet av når det gjelder ivaretakelsen av torturutsatte asylsøkere. Og vi håper at våre anbefalinger og det vi har gjennomgått, at det kan bidra til å styrke den viktige asylprosessen til en viktig sårbar gruppe. God dag. Takk til dere som er her, og takk for oppdraget, og takk til dere som hører på. Det er viktig for oss å vite at så mange er interessert og følger dette arbeidet. Denne rapporten handler om tortur, og om hvordan mennesker som har vært utsatt for tortur følges opp i asylprosessen. Men viktigst av alt handler rapporten om hva slike erfaringer skal bety både for når beskyttelse og
når beskyttelse skal vurderes og bestemmes. Tortur er kanskje det mest brutale menneskerettighetsbruddet som finnes. Tortur bryter ned, som Anette har vært inne på. Det ødelegger, det forandrer, det skaper stor uro og fortvilelse, og det rammer ikke bare den som selv er rammet, men også deres familie, nærmiljø, og jeg vil si et samfunn også er rammet når tortur finner sted. Mye mer kunne vært sagt om de forskjellige hendelser og handlinger som under visse betingelser blir omtalt som tortur. Jeg tenker da for eksempel på seksuelle overgrep, på vold mot barn og veldig mange andre tiltak og hendelser. Vi kunne ha sagt enda mye mer om hvordan torturbegrepet blir anvendt og forstått i ulike sammenhenger. Og sist men ikke minst kunne vi ha sagt veldig mye mer om hvilke psykiske og fysiske skadevirkninger som tortur ofte har. Ja, vi har snakket om det, og vi har vist til andre kilder som berører dette, men det er mye enda som kunne vært sagt. I veldig mange sammenhenger er det et særlig fokus... Nei, et punkt først. I rapporten er det særlig viktig for oss å løfte frem to ting. Det ene er jo hvilke forpliktelser er det Norge har på dette feltet, og der har jo Cecilia og Nerin allerede beskrevet dette. Og det andre er på hvilken måte kan vi gå frem, hvilken måte kan vi identifisere, hvilken måte kan vi fange opp, finne ut av, utrede hvilke personer som har vært utsatt for overgrep av ulike slag og kategorier. Dette som vi ofte kaller for identifisering av tortur og torturskader. I mange sammenhenger vil det være viktig å få tak i hva som har skjedd. Og det kan dreie seg om personer som selv kommer og forteller hva som har skjedd. Og nå snakker jeg ikke bare om asylprosedyrer, jeg snakker om lukkede asylmottak rundt omkring i verden, jeg snakker om fengsler, jeg snakker om politistasjoner, ulike former, ja, helseinstitusjoner for den saks skyld. Det vil være snakk om mennesker som selv kan komme frem og si «dette har jeg vært utsatt for». Tortur oppdages også gjennom undersøkelser, der man plutselig finner ut at her er det skader som kanskje kan tilbakeføres til tortur. Videre gjennom spesielle kartleggingsprosedyrer for å identifisere mer konkret, og selvfølgelig også for å kunne ha muligheter til å rapportere om tortur. Særlig sånn som forebyggende mekanismer rundt omkring i verden vil jo ha et særlig ansvar der for å bidra til å rapportere tortur når man finner at dette finner sted. Det har vært mange gullstandarden når det gjelder rapportering og identifisering har i veldig mange år, i hvert fall siden den kom så dagens lys i 1999, vært den såkalte Istanbul-protokollen. Denne ble i 2004 inkludert som et av FNs dokumenter, og jeg skal komme tilbake igjen til hva som skjer med Istanbul-protokollen akkurat i disse dager, for der skjer det nye og spennende ting. Dette dokumentet, til tross for sin titel eller sitt navn, er jo hverken en protokoll i juridisk forstand, er heller en konvensjon eller en avtale, selv om den av og til blir forstått som det. Men den er en manual, den er en retningslinje, og den henvender seg til leger, psykologer og jurister for hvordan man skal gå frem med hensyn til undersøkelse og dokumentasjon av tortur. Men jeg har lyst til å sitere tidligere leder av CAT, torturkomiteen, Claudio Grossman, som sier at due to the application of classical international law, the protocol has become an enforceable legal instrument setting forth obligations that state must incorporate into the domestic legal realm and that international supervisory organs must apply in their decision making. Dette har Cecilia skrevet mye om i den delen i rapporten, sånn at jeg bare viser tilbake til den. Men hvorfor dokumentasjon? Og da er jeg igjen også utover asylfeltet. Hvorfor skal tortur dokumenteres? Jeg nevnte innledningsvis at i forebyggende sammenheng så kan faktisk dokumentasjon være viktig. Fordi det kan bidra til å slå fast at ja, ting skjer, og det må forebygges, det må hindres at det kan fortsette. Slik at i en forebyggingskontekst så er det viktig. Også når det gjelder den enkelte person som blir identifisert, så kan man forebygge ytterligere skader og lidelser. Men dokumentasjon vil også være en bekreftelse av at tortur finner sted eller har funnet sted. Selvfølgelig vil dokumentasjon av denne sorten aldri være absolutt, men det er, man kan dra det i hvert fall ganske langt med å kunne bruke det som en dokumentasjon på at overgrep har funnet sted. Det kan også bidra til å underbygge historier om overgrep og forfølgelse, og det er jo særlig her dette er viktig i en asylsammenheng. Vi vil også vite at gjennom dokumentasjon så har man materiale i forbindelse med etterforskning og rettslige prosesser, og det er ikke tvil om at en del av de rettsoppgjørene som i dag pågår i
i kjølvannet av, av krig, konflikt og, og, og mange menneskerettighetsbrudd, kan ha veldig god nytte nettopp av at tortur blitt identifisert og beskrevet med tanke på rettsoppgjør og ansvar. Informasjon i tilknytning til erstatning, kjempeviktig. I rapporten viser vi jo til dette med erstatning og også rehabilitering som en del av erstatningen, noe som løftes veldig frem av FNs torturkomité. Og informasjon om, om skader og dokumentasjon vil selvsagt være veldig viktig i en sånn sammenheng. Og sist, men ikke minst, vil jo en dokumentasjon og utredning danne et viktig grunnlag for helsemessig oppfølging. Men denne utredningen er i seg selv ikke noe helsemessig eller noe lindrende tiltak, håper jeg av og til kanskje snarere tvert imot. Men det kan gi et veldig godt grunnlag for videre behandling. Det er også noe som Birgit vil komme litt mer inn på. Jeg sa at det skjer mye på IP-fronten, som vi kaller det, altså Istanbul-protokollen. I disse dager så lanseres en ny versjon, en betydelig utvidet versjon. Det har skjedd mye i verdens menneskerettighetssammenheng siden 1999, skal vites. Og dette er jo da inkludert nå på en helt annen måte enn det var i 1999. Og den inneholder også mye mer praktiske anvendelser eller praktiske retningslinjer for hvordan ting gjennomføres i praksis. Det er to nye kapitler. Blant annet er også tortur av barn kommet med som et eget tema. Psykisk tortur er utvidet betraktelig, og hvilket ansvar helsepersonell har i ulike sammenhenger, både juridiske og ikke-juridiske sammenhenger, er også tatt med. Sånn at vi håper at den nå kommer ut i løpet av høsten nå, eller i våren. Akkurat nå ligger den hos Høykommissæren for menneskerettigheter i Genève, og er, blir innlemmet også der som et nytt og et, liksom en ny versjon av det FN-dokumentet. I hvilke sammenhenger etterspørres identifisering av tortur? Vi har jo snakket om det, og det er ganske åpenlyst. I asylsammenheng vil det selvfølgelig være viktig, eller vi håper at det blir enda viktigere etter at denne rapporten nå er ferdig. Men det etterlyses jo helt konkret av FNs traktatorganer eller komiteer i forbindelse med staters periodiske rapportering. Går man gjennom spørsmål og svar fra komiteer til stater, så vil man veldig ofte se at det etterlyses dokumentasjon om man faktisk også har benyttet Istanbul-protokollen for å dokumentere skader og torturskader da, i forbindelse med vurderinger av hva stater gjør og ikke gjør. Spesialrapportører vil jo stadig etterlyse det når de er på tur, særlig spesialrapportør med torturmandatet, og mekanismer med besøksmandat, slik som nasjonale forebyggende mekanismer og i internasjonal sammenheng CPT og SPT, da, som FNs oppkattorgan, vil jo stadig også være opptatt av å bruke, vite hvordan prosedyrer er for å kunne sikre at dokumentasjon og identifisering finner sted. Regionale systemer, da jeg nevnte jo CPT allerede, men også i EUs direktiver, og vi har vist til det ganske grunnig i rapporten, vises til betydningen også av helsemessige utredninger, inkludert da Istanbul-protokoll-utredningen. Og vi snakker ikke om at Istanbul-protokollen skal inn på Refstad på førstelinjenivå på noe som helst vis. Det må noen prosesser til, men vi må sikre at de prosessene kommer i gang, og de må begynne et sted. Og selvfølgelig har i veldig mange år ulike NGO-er vært opptatt av å løfte dette frem, ikke minst det internasjonale rehabiliteringssenteret i København. I fjor kom det ut en veldig viktig rapport, Torturert og glemt, Røde Kors. Og jeg vil bare bruke den anledningen til å minne om alle de ulike initiativ og tiltak fra norsk side, både for å innarbeide Istanbul-protokollen og de konkrete retningslinjene i prosedyrene. Flere i salen her har vært aktivt med på dette, og vi ønsker jo nå med dette å blåse nytt lys i, eller nytt fokus på dette. Men dessverre ikke veldig synlige resultater så langt, i hvert fall ikke synlige nok. Så det vi ønsker med rapporten er jo først og fremst et styrket fokus på tortur og torturutsatte i asylprosessen. Vi ønsker en gjennomføring av mer systematiske helseundersøkelser med henblikk på identifisering, og det må også romme muligheten til mer spesialiserte utredninger. Etablering av gode rutiner som sikrer utredning og dokumentasjon på tvers av systemet. Bedre oppfølging og muligheter for rehabilitering, og da snakker vi om den behandlingen og oppfølgingen som torturerte mennesker skal ha, uavhengig av sin status i systemet. Og til slutt styrking av kompetanse i alle ledd. Tusen takk for oppmerksomheten. Jeg håper at vi kan fortsette diskusjonen og følge opp disse punktene. Takk. Takk for
for det. Jeg vet at det veldig smertefullt å skulle presentere en så stor og omfattende rapport på så kort tid, men dere gjorde en strålende jobb. Det skal vi se. Jeg tror at vi har fått inn noen spørsmål, men som blir veldig omfattende. Jeg lurer på om vi kanskje kan samle opp det senere, eventuelt at dere kommer tilbake til det, til spørsmålstiller. For jeg tror at vi må dessverre videre i programmet, men jeg har bare lyst til å stille dere, hvis dere greier å svare på det litt kort. Altså når man har skrevet en så omfattende rapport som dette, og den dekker jo inn forferdelig mye, men det likevel noe dere skulle ønske at dere hadde hatt enda mer tid til? Er det et tapt kapittel i denne rapporten som gjerne skulle vært med? Det er det nesten alltid. Ja da, jeg har brukt sommeren på å tenke på veldig mange, mange ting som ikke med, og så må jeg stadig gå tilbake og si jo, vi har noe med det likevel. Men det har jo litt å gjøre med at jeg litt yrkesskadet ved å ha holdt på med dette veldig, veldig lenge, og i mange, mange sammenhenger og i mange år. Men det klart, som jeg sa også i innlegget mitt, vi har jo i den juridiske gjennomgangen, den synes jeg en veldig god beskrivelse av både torturbegrepet og hvordan det brukes, anvendes og forstås, og selvfølgelig hvilke temaer som eventuelt da ikke ville fanges opp av dette. Men det klart at dette kunne jo vært, med tanke på alt som skjer i disse dager med diskusjoner av blant annet, ikke minst innenfor seksuelle overgrep, ulike former for vold, ikke-statlige aktører, som ja, vi har skrevet om det, det kunne vi sikkert ha skrevet veldig mye mer om. Da måtte vi nok ha holdt på enda mye lenger. Men det som blir så spennende for oss nå er jo i hvor stor grad det kommer til å bli en del av diskusjonen når man da diskuterer oppfølgingen av rapporten i UDI. Og der håper jeg at hvis vi kan bidra med det, så tror jeg både Cecilia, Birgit, Irina og jeg kunne tenke oss å være med i en sånn samtale videre også i tillegg til rapporten. Og så er det mye rart, som kunne vært sagt. Og skadevirkningene, mye mer. Altså, ikke sant? Som sitter der som psykolog, som har jobbet psykologisk, som er torturert i mange år, og ikke liksom skriver side opp og side ned om hvordan det er. Det var også kanskje det vanskeligste å være disiplinert på. Ja. Ja, det er noe med dette, med at man både må jobbe med retningslinjen, med byråkratiet, med justen, men også noe med dette å huske hvem er det vi snakker om, hva er det vi snakker om. Ja. Tusen takk skal dere ha. Da vet jeg at Nerina veldig gjerne vil få overrekke rapporten. Ja, rapporten er jo da nedlastbar på nettet. Den var faktisk så tjukk at vi klarte ikke å... Men... Vær så god! Ja, da skal vi nå få høre kommentarer til rapporten og tematikken fra statssekretær Hilde Barstad i Justisdepartementet. Takk for det. Jeg har en litt annen mikrofon med litt lyd ekstra på her, som kanskje noen kan justere litt. Først og fremst takke for invitasjonen til å få høre din presentasjon, som gjelder jo et svært viktig tema. Veldig fint å få høre den, selv om det var kort gjennomgangen av det som er i rapporten. Migrasjon og flyktningespørsmål står jo veldig høyt på den politiske agendaen, både nasjonalt og internasjonalt. Og denne debatten blir jo veldig ofte polarisert. Og jeg tenker sånn at i et slikt diskusjonsklima er det veldig viktig at vi får et godt faktisk grunnlag for de vurderinger og de beslutningene som skal bli tatt. Og her vil jeg jo også få sagt at Fafo har vært en viktig bidragsyter gjennom mange år til å få både en god og opplyst debatt på utlendingsfeltet. Retten til å søke asyl er et helt grunnleggende prinsipp i internasjonal rett. Det er helt nødvendig å ha en innvandringspolitikk, mener vi, som er restriktiv, ansvarlig og rettssikker innenfor rammene av internasjonale forpliktelser. Vi må hindre at asylinstituttet blir utnyttet,
men samtidig sikre at utlendinger med et reelt behov for beskyttelse får rett til asyl. Og en rettssikker behandling er jo avgjørende for å sørge for at de som har krav på beskyttelse faktisk får det, mens de som ikke har det kan returneres raskt. Og jeg tenker at det kanskje særlig nå når vi har et såpass trykk på dette feltet, så er det særlig viktig. Forbudet mot tortur er absolutt. Og Norge har en plikt til å sikre en asylprosess der det blir foretatt en forsvarlig vurdering av risiko for tortur eller annen umenneskelig eller nedverdigende behandling hvis noen blir sendt tilbake til heimlandet eller eventuelt til et tredjeland. Det er viktig å kunne identifisere de som har et reelt behov for beskyttelse og identifisere torturutsatte, både for å sikre beskyttelse til de som har rett til det, og for å sikre at sårbare asylsøkere blir ivaretatt på en god måte, både under asylprosessen her og etter at det er truffet vedtak i asylsaker. Og det er sånn som det er blitt sagt her, at det er jo ikke sånn at alle som har opplevd overgrep i heimlandet nødvendigvis fyller vilkåret for beskyttelse i Norge, men det er selvfølgelig også slik at de skal bli ivaretatt på en god måte når de er her. Utlendingsregelverket er utformet for å sikre verden mot retur til tortur og annen umenneskelig behandling. Og Norge har jo gjennom mange år hatt et fokus på gode asylprosedyrer og høy kvalitet i utlendingsforvaltningen for å sikre riktig avgjøre og god ivaretakelse av de som søker asyl gjennom hele den prosessen. Det er gjort gjennom godt regelverk, rutiner, instrukser, opplæring av ansatte i utlendingsforvaltningen og i mottak. Og for Norge så er det viktig at vi skal ivareta våre internasjonale forpliktelser på en god måte på dette feltet. Sveås var innom i stad på at det har skjedd en stor utvikling på hele dette området de siste årene. Jeg hadde min første jobb i Utlendingsdirektoratet i 1988, og jeg synes jo det er spennende å komme tilbake igjen til dette feltet etter så mange år, og det er klart at kvaliteten her er langt bedre enn det den var. Men vi må være åpne for at vi må forbedre oss enda mer, og jeg tenker at denne rapporten her er et nyttig og viktig innspill videre til oss i den prosessen. Og jeg tenker også at det å ha god faglig kvalitet og et godt kunnskapsgrunnlag for det vi jobber med på dette området er viktig for den tilliten vi alle skal ha til dette feltet og til de prosessene som skjer der. Jeg har ikke lest rapporten, jeg har lest et kort sammendrag av den. Jeg ser frem nå til at Utlendingsdirektoratet skal gå nærmere gjennom den og eventuelt gi oss råd og anbefalinger hvis det er ting vi må gjøre på et overordnet nivå i departementet, eventuelt lovmessig eller regelmessig. Men det aller viktigste er nå at rapporten blir lest og forstått, og at vi tar den med oss på en riktig og god måte i de videre prosessene. Sier vi tusen takk til statssekretæren. Jeg er veldig glad for at du kunne være med oss. Vi skulle gjerne hatt deg med i et panel nå etterpå, men vi vet at du har et stramt program og må videre. Og programmet vårt er jo også faktisk ganske relativt stramt, så jeg tror at vi går videre til neste post på programmet vårt, og hvor vi veldig gjerne vil få inn noen flere perspektiver på den problematikken vi snakker om i dag, og ikke minst hva ulike fagpersoner tenker at er de nødvendige neste stegene. Hvordan kommer man videre fra alle disse funnene? Hvordan kan de bli satt ut i livet? Så jeg vil gjerne invitere da et meget fagtungt panel opp til scenen. Frode Forfang begynner jo nå å bli veldig stuevarm her på talestolen med tredje, og du er fremdeles direktør i Utlendingsdirektoratet. Birgit Lie er medforfatter på denne rapporten som vi lanserer her i dag. Hun er avdelingsleder ved spesialisert poliklinikk for psykosomatikk og traumer ved Sørlandet sykehus.
Vi har Mehdi Farshbab, som er sjefpsykolog i Barne- og familieetaten i Oslo kommune, og vel så viktig i vår sammenheng, så er han medlem av Fagrådet for innvandrerhelse, som gir råd til helsedirektoratet i arbeidet med helse- og omsorgstjenester til innvandrerbefolkningen. Og så har vi også med oss Inga Laupstad, som er juridisk seniorrådgiver i Norges Røde Kors, og også medforfatter av den rapporten som Nora Sveaas nevnte i sin innledning. Så de tre deltakerne her som enda ikke har kommet til ordet skal få tre minutter først til å innlede og dele sine tanker om denne tematikken. Det vil være anledning fremdeles til å sende inn spørsmål på SMS. Det er en fordel om de er korte og konsise, og så ser vi hva vi eventuelt får tid til å ta opp igjen i samtalen. Og da står det på mitt program at det er Mehdi som skal få snakke først. Tusen takk. Takk for invitasjonen. Takk for at jeg får anledning til å kommentere rapporten. Aller først, kjempestort takk til Fafo, til Nora, Birgit, Nerina og Cecilia. Mye av det som står i rapporten er ikke ukjent, men dette er første gang det er samlet så godt sammen. Og jeg tenker dette gir en anledning, tar anledningen vekk fra myndighetene til å si at vi visste ikke. Nå er det gitt en veldig grundig rapport om dette feltet, innen asylfeltet ikke minst, som jeg tenker kommer til å få myndighetene til å bevege seg hvis viljen er der. Og jeg ser at viljen er der. Jeg synes det er ganske interessant. Norge ratifiserte torturkonvensjonen allerede i 1986, og fremdeles så finnes det ikke noe helhetlig rehabilitering av denne gruppen. Det er tankekors med tanke på at vi kaller oss en humanitær stormakt. Det er på tide at det blir gjort noe med dette. Som psykolog så er jeg opptatt av hva psykologer kan gjøre i dette feltet når det gjelder torturutsatte. Vi vet at kanskje så mange som 35 000 torturutsatte finnes i Norge i dag. Så dette er mye større enn bare asylprosessen, men mange som har vært gjennom asylprosessen havner jo i ulike kommuner i landet her. Og sånn som det er i dag, så finnes det ikke noe godt nok tilbud for denne gruppen. Virkelig ikke. Det er ofte avhengig av enkeltpersoner. Tilbudet vet vi fra den rapporten fra Røde Kors er fragmentert, personavhengig og alt for dårlig. Og når det gjelder kompetanse for dette feltet kommer ikke fra intet, det kommer fra at det finnes et fellesskap av fagpersoner på tvers av fagdisipliner, psykologer, leger, jurister med mer. Det kommer ikke fra såpass kjapt, ja. Det går fryktelig fort. Det kommer ikke fra intet. Det må gjøres en helhetlig innsats for å bygge opp fagmiljøer rundt dette her, når det er snakk om så mange mennesker. Men selv om det hadde vært få mennesker, så er dette noen av de mest sårbare menneskene vi har med å gjøre i dette samfunnet, som ikke har en stemme i det offentlige. Vi må være stemmen, og det er det jeg er så glad for at denne rapporten er. Det er mye just, det er mye ting som kan virke uviktig, men det er kjempeviktig, og det er gjennom sånne rapporter vi gir denne gruppen stemme indirekte. Og det siste jeg vil si når det gjelder kompetanse, hvorfor er det viktig? Når det gjelder torturutsatte, bare for å nevne en kjapp ting for å gjøre det litt mer levende. Grunnen til at torturutsatte for eksempel søker asyl i Norge, manifestasjoner av årsaken til at de søker asyl, kan noen ganger være det som gjør at de ikke får asyl, fordi historiene deres er fulle av bruddstykker, fortrengte, glemte og så videre. Og vi mennesker er sånn at når noen forteller oss en historie som ikke henger på greip første gangen, så betviler vi, og det her er det veldig mye forskning på. I UDI-sammenheng og UD-sammenheng er dette veldig viktig at den kunnskapen finnes. Mennesker som er torturerte, traumatiserte, forteller ikke historier som virker troverdige. Det må vi ha med oss. Takk. Nå begynner jeg å gå truende mot deg. Jeg vet det er forferdelig med tre minutter, det går fryktelig fort, men det blir absolutt anledning til å plukke opp igjen disse viktige problemstillingene som jeg tenker er, det er jo noe av kjernen i dette, akkurat også hvor utlendingshusen møter det medisinske også. Jeg gir ordet kjapt videre da til Birgit Ly. Takk. Vi må se om jeg kan skru på riktig knappe. Jo.
som vi har hørt. Takk for at jeg har fått lov til å være med på rapporten. Det har vært et spennende arbeid, ganske krevende ved siden av full jobb som kliniker og avdelingssjef, men utrolig morsomt med 30 år på, i ryggen med, fra 1988 til i dag med flyktninger og torturoffere. Og et fantastisk kollegium å jobbe sammen med. Og Nerina har jo vært ekstremt flink, som holdt fast på oss tre andre som flaksa i alle retninger. Og dette har vært juss og helse. Altså, det er jo konvensjoner av juss, men helse må inn for å fullføre prosessen, for å fullføre arbeidet, i tillegg til alt det andre som hører med rundt en asylutsatt. Plattformen med arbeid, jobb og så videre, men det fører for langt å komme dit. Men det er klart, dette er et helhetsbilde. Hvis vi som helsepersonell kan ikke hjelpe folk hvis ikke resten av samfunnet rundt også er med på denne jobben. Skal vi dokumentere torturutsatte, så må alle bidra. Vi har en fantastisk Istanbul-protokoll som blir enda bedre, og Nora har vært dypt inne i det arbeidet. Men vi mangler kompetanse. Det er for få som kan det. Og de som kommer for tett på torturutsatte, eller de som kommer tett på torturutsatte, møter en avmakt hos seg selv som gjør at de trekker seg vekk fra det. Vi møter en avmakt hos statsansatte som skal behandle saker, fordi det blir et innhold som blir så omfattende over tid at man risikerer å miste den empati man hadde i begynnelsen. Dette er et stort faremoment, opplever jeg, i behandlingsapparatet og i statsapparatet generelt. Vi kan hjelpe folk helsemessig, men vi må ha mulighet til å gjøre dette. Vi må ha en dokumentasjon på et tidlig tidspunkt, så vi kommer i gang, så ting ikke kronifiseres. Vi må ha muligheter til at fastlegen gjør det med de takstmuligheter som de er nødt til å ha når de er privat næringsdrivende. Vi må ha et system innad i spesialisthelsetjenesten hvor man får gjort et pakkeforløp, som er så moderne begrep i dag, men hvor dette virkelig ville være en pakke fra dag 1 til man er ferdig. Så vi snakker om nettverk for dokumentasjon, vi snakker om handlingsplan for torturutsatte, og jeg etterlyser en oppfølging av den nasjonale strategi om innvandrerhelse som vi hadde, men som ikke ble politisk fulgt opp i hodet for noen år siden. Og så helseforskriftsvese helsekartlegging på et tidlig tidspunkt, ikke bare som en bør, men som en må anbefaling. Takk. Kjempeflott. Da går vi rett videre til Ingrid Leivstad. Takk for det. Hei alle sammen. Jeg jobber da som juridisk rådgiver i Røde Kors, og er veldig glad for at jeg får lov til å være her og kommentere på rapporten. Og jeg tenkte jeg skulle si litt om bakgrunnen for Røde Kors sitt arbeid. Det er jo sånn at Røde Kors gjennom vårt generelle arbeid med migranter over år har sett at torturutsatte i Norge ikke får den oppfølgingen som de trenger. Og som vi har hørt, så er det jo sånn at mennesker som har blitt utsatt for tortur er i en særlig sårbar situasjon, og denne torturen kan få både langvarige og veldig alvorlige konsekvenser. Og derfor er det viktig at de som er utsatt for tortur også får en oppfølging av det. Og som vi har sett tidligere i dag, så er det jo både sterke juridiske, men også sterke humanitære grunner til at personer som har opplevd tortur skal få en mulighet til å bli rehabilitert etter det. Så Røde Kors sitt arbeid har hatt en litt annen inngang enn den rapporten som blir lansert i dag. Men vi har gjort et arbeid hvor vi har prøvd å se på om norske myndigheter faktisk klarer å fange opp torturutsatte og tilby rehabilitering. Og det ble da gjort gjennom den rapporten som er nevnt fra 2020, og rapporten heter Torturert og glemt. Og hovedfunnet i den rapporten er jo at rehabiliteringstilbudet til torturutsatte i Norge er både fragmentert og personavhengig. Og at det er vilkårlig hvem som blir identifisert som torturutsatte, at det mangler kompetanse på å klare å dokumentere og utrede tortur, og alt dette har vi jo sett allerede at også er tematisert i rapporten som blir presentert i dag. Men for å kunne klare å gi et godt rehabiliteringstilbud, så er det viktig å klare å identifisere.
Og derfor også denne rapporten som blir presentert I dag så viktig, fordi at asylprosedyren gir jo en anledning til å klare å identifisere personer som har vært utsatt for tortur, sånn at de kan bli fulgt opp, ikke bare I asylprosedyren, men også på et senere tidspunkt, når de skal være videre I Norge. Jeg mener derfor at denne rapporten et veldig viktig bidrag, ikke bare rapporten, men den oppfølgingen som må komme av rapporten et veldig viktig bidrag på veien til å gi torturutsatte I Norge et bedre tilbud om rehabilitering. Men det forplikter også å klare å identifisere, da må systemet for å følge opp også være der. Og det viser våres rapport at det ikke tilstrekkelig godt I dag. Det også gjort til et tema I denne rapporten, og det arbeidet må også styrkes I tida fremover. Så gratulerer til rapportforfatterne og FAFO og til UDI. Vi gleder oss også til å være med på å diskutere dette videre fremover. Kjempeflott. Tusen takk skal dere ha for veldig gode innlegg som peker på, altså på akkurat på kjernen av det vi snakker om fra forskjellige vinkler. Vi har fått noen spørsmål fra salen, og jeg tenker at det er et her som går veldig, som jeg, på en måte, jeg tror jeg stiller det litt åpent til dere alle, ja, og så kan dere tenke litt på det fra deres erfaring. Men det handler jo nettopp om skjæringspunktet mellom asylproseduren og helsevesenet. Kjenner dere til praksis for overføring til kommunal helsetjeneste I de tilfellene der asylprosessen, for eksempel på Råde, faktisk har avdekket eller gitt mistanke om torturerfaring hos den som bosettes? Får helsetjenesten I kommunene tilgang til slik dokumentasjon, slik at vedkommende kan følges opp? Kjenner dere til... For dette handler jo nettopp om denne praksisen. Altså det en ting de store overbyggende systemene, men hva skjer hvis en person blir identifisert som en torturoffer? Det er helt tilfeldig. Nei, jeg tror ikke du på, ja. Jeg prøver å på. Der. Det helt tilfeldig. Det ikke systematisk, og det noe av det vi peker på I rapporten. Mm. Så noen heldige, noen får informasjon tidlig om dette. Andre finner vi først etter mange år. I min egen praksis har jeg møtt folk som har vært her I 5 år før de har blitt spurt om det. Mm. De har vært innom flere DPS-er uten å bli spurt om det, uten at det har vært et tema. De har vært I somatiske avdelinger uten at dette blir tatt opp. Det for dårlig kompetanse. Ja. Jeg kunne sagt mye mer. Ja. Jeg tenkte uansett å gi ordet over til deg, men jeg tenker det også noe med, kan vi se dette også I sammenheng med problemene vi ser med likeverdige helsetjenester til innvandrerbefolkningen generelt? Absolutt. For dette handler vel ikke egentlig bare om problematikk som angår torturofre? Nei, det gjelder angår innvandrerbefolkningen generelt, og noen av de flyktningbakgrunn. Når det gjelder det konkrete spørsmålet ditt, så det, som Birgit sier, veldig vilkårlig hva som kommer. Veldig personavhengig. Og jeg jobbet I Nesodden kommune med enslige mindreårige. Da var, husker jeg, ett tilfelle der denne informasjonen av en annen grunn hadde faktisk kommet ned til kommunen av et nivå. Men da, det fant vi ut etterhvert at handlet om at det var en bestemt person på asylmottaket som hadde gått ganske ekstra runder, sørget for at den type informasjon kom frem, fordi gutten selv ikke ønsket å snakke om dette her. Så, og sånn kan vi ikke ha det. Nei, jeg lurer på, kan jeg følge opp det med spørsmål til deg, Frode Forfang? Jeg synes det er interessant å høre fra denne rapporten at det er helt klart et engasjement. Man tar veldig avstand selvfølgelig fra tortur i forvaltningen. Og samtidig så virker det som det er en ganske grunnleggende kunnskapsmangel når man for eksempel tror at torturoffere eller torturutsatte som regel vil fortelle om det selv, at det kommer på en måte fram av seg selv. Hva skal vi gjøre med dette? Altså, jeg tror det som viktig jo at det en bevissthet om akkurat det fenomenet, altså at det ikke fortelles, I hvert fall ikke nødvendigvis I en tidlig fase, at man bevisst på at det kan være grunner til det, og at det faktisk et fenomen at en del holder tilbake informasjon, som ikke bare betyr at man prøver og ikke ønsker å samarbeide med myndighetene, men at det kan være
andre mekanismer som trer inn, som gjør at man ikke vil fortelle slike ting innledningsvis. Vi vet jo at det også et tilfelle ikke bare knyttet til tortur, men det gjelder også andre aspekter ved dette med sårbarhet, at og det har vi hørt mye om, at det at det ikke fortelles betyr ikke nødvendigvis at det ikke er der, eller det at det fortelles på et sent stadium betyr ikke nødvendigvis at man prøvde aktivt å holde tilbake informasjon tidligere. Så det et fenomen vi kjenner til, og jeg tror det bare egentlig, det som viktig bare at man bevisst på det, men det klart det jo vanskelig for en saksbehandler, vil jeg tro, å fange opp disse tingene når det ikke fortelles om det. For hvordan skal man ellers få den informasjonen? Så dette er en krevende ting, men så jeg tror det viktigste er egentlig bare det å forstå at det holdes tilbake informasjon ikke alltid betyr at troverdigheten dermed er svekket. Så det er mer den, kanskje det aspektet ved det da. Og så var det en sånn liten kommentar til et par av de andre tingene som ut helse og informasjonsutveksling, fordi at det vi har sett i flere sammenhenger er jo at det er noen regler rundt dette med hjemler for å utveksle informasjon som også gjør det vanskelig å fange opp informasjon på tvers av etater, spesielt mellom helse og andre etater, og spesielt fra helse til for eksempel utlendingsforvaltning, så er det ikke bare rett frem å få den type informasjon. Sånn at det er kanskje litt lettere den andre veien, men i hvert fall fra helse til utlendingsforvaltning, så er det ikke slik at vi automatisk får den type informasjon, fordi det er taushetsbelagt informasjon. Helse og den enkelte asylsøker eier den informasjonen selv, og det er ikke slik at vi automatisk får den informasjonen. Så det er også det gjelder jo ikke bare akkurat dette fenomenet, altså tortur, men det gjelder mer generelt at dette kan være en... Det kan være en utfordring når det gjelder oppfølging på tvers av etater. Jeg skal straks gi ordet videre til Birgit som ba om en kommentar, men jeg vil gjerne følge opp dette med et spørsmål fra SMS-listen vår, hvor det er en som selv er i asylsystemet, og som rett og slett lurer på om er det intensjonelt fra myndighetene siden at man ikke avdekker og legger så mye vekt på tortur fordi det kan støtte et claim to asylum i en tid med en restriktiv innvandringspolitikk. Det vil jeg bare helt liksom egentlig hele den måten å tenke på vil jeg helt avvise. Jeg kan godt tenke meg at det kan være noen som tenker sånn om at noen kan tenke slik, men jeg er helt sikker på at det er ingen saksbehandler i utlendingsforvaltningen som tenker på den måten. Jeg tror tvert imot at jeg er veldig opptatt av å få opplyst saken, få fram grunner som kan tilsi at de trenger beskyttelse, og at man er veldig opptatt av at ingen skal få et vedtak som innebærer at du risikerer å bli returnert til tortur eller annen form for umenneskelig behandling eller forfølgelse. Men kan det likevel bli slik hvis man ikke har god nok kompetanse i de som først møter asylsøkerne? Ja, men jeg vil skille mellom det å ikke ha god nok kompetanse til å fange opp denne type problemstillinger, og det å aktivt tenke at dette ikke er viktig fordi at vi ønsker å ha en restriktiv politikk, for jeg tror ikke saksbehandlere tenker sånn. Saksbehandlere, min erfaring er at de tenker veldig ut fra hva er det regelverket sier, hva er på en måte retningslinjene for hvordan vi skal behandle asylsaker, og er veldig lojale mot det. Og jeg har absolutt ikke inntrykk av at det er noen som på en måte driver og utøver en slags asylpolitikk på den måten, men tvert imot er veldig opptatt av at de skal fatte riktige vedtak i tråd med regelverket og i tråd med de retningslinjene som vi behandler saker etter. Så hvis det er noen asylsøkere eller andre der ute som sitter med et inntrykk av at man har et ønske for eksempel om å være strenge, har et ønske om å ikke fange opp opplysninger som kunne gitt grunnlag for opphold, så vil jeg bare helt liksom, jeg kan bare kategorisk avvise det. Jeg er helt overbevist om at sånn tenker ikke saksbehandler i utlendingsforvaltningen, verken i UDI og helt sikkert heller ikke i noen andre deler av utlendingsforvaltningen. Etter å ha hatt en del torturutredninger og hatt diskusjoner inn i UNE, så er jeg ikke helt sikker på det. Men det er en annen diskusjon. Fordi troverdighetsdiskusjonen og aksept av at troverdighet ikke er god nok når man mange år etter, eller i løpet av en asylprosess, kommer med en torturutredning. Det har jo da rettspraksis, som vi også henviser til i rapporten, vist ikke har vært en riktig beslutning.
Om det da er av den ene eller annen grunn, det vil jeg ikke gå dypere inn i, men det har vært en bekymring for vi som har stått i klinikkerfeltet, i klinikken, at man ikke har blitt trodd når man har dokumentert tortur, at man ikke har trodd på en fragmentert fortelling fra den pågjeldende asylsøkers side. Så det er noen spørsmål som jeg føler henger litt i luften, og som jeg ikke skal gå videre på. Ja, bare for å følge opp poenget fra forfanget, jeg tenker at det er viktig også å være bevisst på at nettopp fokuset i asylintervjuet også er begrensende når man ser på tortur som tema, ikke sant? Fordi, nettopp fordi at ikke alle aspektene med tortur vil være relevant akkurat for det intervjueren ser på. Men da må man også sikre at de som sitter og gjennomfører de intervjuene har god kunnskap, ikke sant, om rettigheter som torturutsatte har, og klar også å videreformidle det til andre som kan følge opp det. Men bare for å korrigere, eller bare for å presisere litt det jeg mente i stad, så tenker jeg at dette med troverdighetsvurderinger, altså det er jo krevende. Og det kan gå til, altså jeg vil ikke avvise at en saksbehandler eller at et system kan ta feil i slike vurderinger. Det er fullt mulig, men det var det jeg ville avvise, det var at man bevisst ikke legger vekt på forhold av det, fordi at man ikke ønsker at det skal få et positivt utfall. Den vil avvise. Men at man kan ta feil i en vurdering, som kan være veldig krevende, og hvor det er ofte veldig vanskelig å finne håndfaste bevis for at det som en asylsøker sier er riktig eller galt, og hvor man må foreta en avveining av på en måte, hvor troverdig virker det, hvordan ser dette ut i forhold til den landinformasjonen vi har, i forhold til andre annen informasjon og forhold i saken. Den type vurderinger kan være krevende, og der kan man jo gjøre feil. Altså det vil jeg ikke avvise kategorisk, men det er mer den der intensjonen om å ikke... Det var den jeg vil avvise, for den har jeg ingen tro på. Men det er klart at det er viktig for oss hele tiden å utvikle bevisstheten rundt hva man skal lete etter, bevisstheten rundt hva som er krevende i en troverdighetsvurdering. Og hvor jeg tenker at en rapport som den vi har fått i dag, at det er et hjelpemiddel for å kunne øke bevisstheten rundt forhold som er viktig å fange opp, men som kan være krevende å fange opp på en riktig måte, fordi at, nettopp fordi det som det er sagt, det er ikke alltid at asylsøkeren sier ting som det er, og det kan tenkes at de sier det, men på en måte som kanskje ikke framstår som troverdig, hvis man ikke er tilstrekkelig trent i eller kjenner alle de psykologiske aspektene rundt dette. Så det vil jo alltid kreve en påfyll av bevissthet og kompetanse for å kunne håndtere dette på en best mulig måte. Ja, jeg tenker at det er jo to ting som går veldig igjen her nå i denne, altså i alle presentasjonene og i alle innleggene, at vi snakker mye om kompetanse, og så snakker vi mye om disse systemene, og at det er mangler på begge deler. Så jeg hadde litt lyst til å spørre hver og en av dere, hva tenker dere, hva er det viktigste neste steget nå? Hva er det første man bør gjøre for å bringe dette feltet videre? Jeg vet at det er et kjempestort spørsmål og egentlig ganske umulig å svare på, men jeg prøver meg likevel. Jeg synes ikke det er så veldig vanskelig, fordi hvis vi kan få vårt helsedepartement til å instruere de regionale helseforetakene til å deretter si til våre lokale helseforetak at dette skal på tapeten i oppdragsbrevet, så er veldig mye løst. Hvis man gjør det samme fra kommunesektoren inn til de kommunale instanser, og fra helsedirektoratet inn til helsevesenet lokalt, så er veldig mye på plass. Det er sånne små ting, du skal bare ha det inn i oppdragsbrevet, så henger det der. Det er ikke så vanskelig, men det sitter langt inne. Fordi det øyeblikk man gjør det, så koster det penger, og da vil man ikke. Derfor har det vært bør i alle år, aldri skal. Det er bittesmå, men ganske inngripende forandringer, egentlig. Men ikke så vanskelig. Og lett å se. Flott. Veldig konkret og konsist. Nei, altså, vi må jo se på hos oss hvordan dette er omtalt i våre interne retningslinjer. Jeg søkte på, vi har jo en egen regelverksportal, hvor absolutt alt som er av retningslinjer, regelverk og rundskriv og interne retningslinjer, alt er til. Jeg søkte litt på tortur i går, bare for å se hva som står der. Og det jeg fant ut, det var at det var veldig mye henvisninger til EMD-dommer, hvor tortur er omtalt, men jeg fant ikke så veldig masse i våre egne retningslinjer, hvor det er direkte omtalt.
Men det er mulig at men det var mange ting beslektede ting som var omtalt, så det var veldig, så det jeg vil ikke si at det ikke er omtalt, men det var kanskje ikke begrepet tortur var så veldig fremtredende, men det var mye beslektede begreper som var omtalt. Men det handler litt om at vi kan jobbe enda mer med å øke bevisstheten. Det er litt det jeg allerede har sagt rundt dette, og forhold og hvordan dette kan avdekkes på en best mulig måte. Og så tenker jeg litt som jeg også nevnte i stad, dette med helsevesenet og informasjonsutveksling, at det er mulig at man, altså dette har vi hatt en del kamperom tidligere opp gjennom årene på ulike sider ved dette. Kanskje ikke akkurat dette, bare dette aspektet, men ved andre sider med dette med utveksling av informasjon, men og her er det jo personvernregler som er inne i bildet, men av og til så er det etter min oppfatning noen mangel på hjemler her som er begrunnet i personvern, men som ikke tjener personer som har behov for hverken helsehjelp eller en god asylsaksbehandling. Slik at det er ikke alltid at det som skal ivareta på en måte pasienten her, eller den enkelte personen, det er ikke alltid reglene egentlig ivaretar dem da. Mm. I teorien så er det personvern, men det er i realiteten så er det ikke det som skjer. Så det er noe der som jeg tenker at man må jobbe litt videre, jobbes litt videre med. Ja, når det konkrete og de interne regelverket for utlendingsforvaltningen er nevnt, så har jeg lyst til å egentlig ta to andre poeng, og det er som vi har påpekt i vår rapport, men som også er trukket fram som et tiltak i denne rapporten, er en nasjonal handlingsplan. Og det er litt sånn kjedelig ord å bruke, men jeg tror det er veldig viktig å se dette temaet med den bredden det fortjener, og se i sammenheng. Ikke sant? Du er nødt til å se hva som skjer innenfor utlendingsfeltet i sammenheng med hva som skjer på helsefeltet. Så det er det ene, og så tror jeg også at det er veldig viktig å øke bevisstheten om tortur blant alle yrkesgrupper som treffer personer som muligens har vært utsatt for tortur. Så det, og det handler om rett og slett å gå inn i utdanningene, i utdanningsløpene, både i profesjonsutdanningene, men også altså, sosionom, altså, alle mulige yrkesgrupper som kan komme i kontakt med torturutsatte, og sørge for at de har god kunnskap og høy bevissthet om temaet. Kjempeflott. Medi, er det noe du tenker? Ja, jeg tenker det er en gruppe der, som vi har nevnt mange ganger, sårbar, men det er også en gruppe som ikke har stemme. Det har ikke en sterk pasientforening bak seg, eller interesseforening bak seg. Og da er det opp til oss alle sammen som er her, i alle fora som er relevante, til å fremme nettopp stemmen til denne gruppen. Det er veldig lett i en verden der det er konkurranse om ressurser og oppmerksomhet, at denne gruppen blir glemt. Det ble nevnt i en av konklusjonene til rapporten at det må små, men mange endringer til. Jeg tror faktisk det er få store endringer som må til for å virkelig hjelpe denne gruppen. Og det handler om, dette er noe jeg har erfart gjennom arbeidet med denne gruppen. Her må det bygges opp fagfellesskap. Skal dette her ikke være tilfeldig og fragmentert, så må det bygges fagfellesskap som jobber med denne gruppen. Og dette er ikke en gruppe som tar slutt med det første. Det er ordentlig flott, og jeg er veldig glad for at du trakk frem akkurat dette her med en stemme, fordi nå har vi fått anledning som en ikke opprinnelig planlagt post på programmet, men nå får lov til å invitere Ali Saki opp til å komme med noen avsluttende kommentarer. Og Ali har selv vært utsatt for tortur, og er nettopp da en som kan målbære denne stemmen og hva det egentlig er vi snakker om i dag. Tusen takk. Hjertelig takk, kjære ordstyre. Gratulerer med en fin rapport. Jeg har ikke lest rapporten ennå. Jeg gleder meg til å lese rapporten. Tusen hjertelig takk til fagfolk og representant fra UDI og ikke minst FAFO. Gratulerer. Jeg vil gjerne veldig kort si litt grann om min bakgrunn og hvorfor er det viktig for torturoffere at de får behandling allerede når saksbehandlingen er startet. Under saksbehandlingen vi kan sørge for at torturoffere starter får tilbud om behandling
og særlig deres familie og barn. Jeg selv hadde to barn når jeg kom til Norge. Jeg var veldig, veldig heldig at jeg fikk veldig god hjelp av Nora Sveås. Hun er livredderen min. Hvis det var ikke Nora, jeg var ikke levende her i dag. Men nå, når det jeg har sagt det, når man blir behandlet og får styring av problemene sine, enten det er 10 år, 2 år, 30 år, som Ali Saki, en gang torturert, resten av livet, man er torturert. Men det som man får hjelp til å, man får styring på sine elendigheter, sine problemer. Og vi har gode fagfolk, vi har mulighet til å gi disse folkene og deres familie og barn en god fremtid, selv om de er skadet. De har et liv som kan være utfordrende. Men allikevel, de får veldig god hjelp for å styre sitt liv og sine problematikker. Jeg spurte av en av mine psykologer om at når jeg får ikke mer mareritt, han sa, Ali, dessverre, du får de marerittene resten av livet. Tusen takk. Da ble jeg veldig rørt. Det er litt vanskelig å avslutte med etter så sterke ord, men veldig glad for at du ville dele dette med oss. Og jeg synes dette ble en veldig fin og sterk måte å få avsluttet dette seminaret på. Det er tungt lovverk, det er tungt byråkrati, det er tverretatlig samarbeid, det er alle disse tingene som kan ta livslysten fra en. Men jeg tenker at når vi husker hva det er det dreier seg om, så skal vi nok greie å få til noen løsninger. Og så er vi veldig glad for på FAFO at dette tunge fagteamet har kunnet legge et så godt grunnlag for det videre arbeidet. Jeg sier tusen takk til alle innledere og panelister, og til de som har sendt inn spørsmål. Og så sier vi takk for i dag.